Yes, folkens, da er fredagen. Deilig. Og det er melk knallvarmt. Det skal bli deilig. Nå er det 20 grader, det er fredag. Det blåser en del, da. Men det skulle stille ned til kvelden. Klokka er nå 8:55. På kvelden, altså. Jeg kommer meg til skogs, som vanlig. Hadde egentlig tenkt å dra på til båten og bor, men jeg tenkte nei, vi avslutter uka, fredagen, med en stille kveld langs et skogsjern, tenker jeg. Se om vi får noe fin og rett. Så jeg nærmer meg vannet nå, så skal vi se. Nå ser vi vannet, folkens. Så da skal jeg bare finne frem utstyret og kaste ut marken, og så skal jeg slappe av litt. Hatt meg god brødskive. Jeg skal ha brødskive og en Cola Zero, så får vi se. Følg med, folkens. Der, der. Det er så deilig. Deilig, deilig. Jeg har sett den. Nydelig start på helgen, folkens. Oi, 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 den er fin! Oi, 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 den er fin! Oi, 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 oi! Oi, folkens, den er nydelig fisk, ass! Den er sterk! Se den da! Se den! Oi, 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 oi! Den er fin! Gå på denne siden, der! Se den vakre fisken. Oi, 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 den er fin. Folkens. Ikke deg mot døren her. Jeg skjønner det. Oi, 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 det er kilos igjen, folkens. Det er kilos fiske igjen. Så deilig med kilos her etter, folkens. Se den da. Se den da. Oi, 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 oi. Nydelig fisk igjen. Nydelig. Slank og rett. Den skal få leve. Den skal bli feite seg opp. Herlig, folkens. Ja! Da er det sent kveld. Klokka er 11:30. 23:30. Da er det på tide å gi seg. Så finner veien opp til bilen. Det ble en ørret på, den var nok ikke mer enn 700-800 gram, men den var lang som var det, men den var kjempetinn. Flott ørret som fikk svømme tilbake og bli fet. Men folkens, det er fredagen. Ha en nydelig helg. Så ses vi vel et vann nær deg, tenker jeg. Plutselig i morgen, kanskje. Følg med!